Anna-Lisa, nå kan du bare kose deg videre med godteri det så du tok nå. Da skal jeg rose deg litt, altså vi har sett deg skinne. Du gjemte oppi her også. Det er lov, det er lørdagen, det er lørdagen. Ja, det er sant. Du har bare en snus til. Ja, jeg har fått det, men jo takk. Altså, Anna-Lisa, vi har sett deg skinne i Stjernekamp, i Melodi Grand Prix. Vi har sett deg som musikalstjerne i Book of Mormon, i Flashdance, i West Side Story. Og nå, endelig, hovedrollen i musikalen Sister Act. Vi gleder oss. Først bare si... Bare se på dette, folkens. Book of Mormon i København, og så er det Flashdance på Chateau Neuf og Huldresølle, et nydelig spel fra Telemark, og så MGP. Med Sister Act. Altså, hadde du noe forhold til den rollen før du fikk den? Ja, gud, nå bare jeg har sett Berger. Altså, det her virkelig altså, min ultimate drømmerolle. Of all times. Altså, jeg var jo inne på at jeg gikk på Borderakademi for mange, mange år siden. Det i hvert fall, jeg over 10 år siden nå. Og da husker jeg at vi hadde en foreleser fra England, Peter Barlow. Og han ga oss i oppgave. Jeg skriver ned topp 3 ønskemusikaler. Tenker litt på hvorfor. Topp 3 drømmeroller. Da skrev jeg Dolores i Sister Act øverst på det arket. Og nå skal jeg få lov til å gjøre det! Det er kult. Det er jævlig kult. Men altså, er ikke det helt sinnssykt? Det høres litt sånn musikalaktig ut i deg selv. Ja, det nesten må man skrive Dolores. Jeg skrev Dolores for over 10 år siden øverst på et ark. Og nå kommer den, og det er Norges premiere. Og så skal jeg få lov til å spille den rollen. Og da, når man blir så glad for noe, så blir man også ganske nervøs. Ja. Hvor stressa ble du? Jeg var jo, egentlig så var det bare sånn, herregud, takk, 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 thank you, og så begynner vi på prøvene da. Og så, åja, og så ser jeg liksom at rangene er jo, det er jo skrevet helt sinnssykt der nede og der oppe, så rangen min skal jobbes på. Men jeg har øvd da, masse, og jeg føler at hvis det... Du har øvd så bra. Jeg har øvd. Kjøp billetter, hun har øvd, folkens! Men forklar det, for det er ikke, jeg skjønner så vidt, men det er ikke sikkert alle skjønner hva det er range. Range. Betyr, hvor lyst kommer du? Og hvor lyst kommer du? Ikke sant? Nei, det, nå vet jeg ikke lenger. Ja, hun er der. Pappa er min største kritiker, egentlig, for han er jo sanger han også, men også han jeg har lært mye av. Så jeg var jo sånn, ok, men han spør meg da, vi hadde turné i sommer, hvor han er sjåfør. Så jeg, hvordan går det på prøvene da? For vi hadde 2 uker nå før ferien. Og så sier han, nei, det blir dritbra, men det er, bare hør på det her, liksom. Og så skal jeg egentlig vise ham hva som er problemet, hvor lyst det er, og så markerer jeg han. Og så ender det med at pappa begynner å grine på tårer og sier, vet du hva, jenta mi, dette blir bra. Du lever jo i en musikal. Du har det. Og da ble jeg litt sånn, hvis han sier at det blir det, så blir det det. Blir du rørt nå? Nei. Ja. Jeg skal love. Å, herregud, ja, det, sånne ting, det blir...